Iblant. Iblant så blir ikke livet slik man planla det. Man kan drømme, og man kan bestemme seg for hvilken retning man ønsker. Men hva skjer egentlig når den veien man ønsker, ikke går den veien man ønsker? Hva skjer egentlig da? Og iblant, ja, det bare stopper opp. Og du trenger å stoppe opp for å bare trekke pusten. Pust dypt inn, og start på nytt. Ting ordner seg, det. Det eventyret her, det har gitt meg utrolig mye. Det har gitt meg erfaringer og nye vennskap. Jeg har lært meg selv å kjenne så mye bedre. Det har gitt meg så utrolig mye. Men som alt så kommer slutten, enten man vil det eller ikke. Kan man kalle det en skjebne? Er egentlig alt forutbestemt? Eller er man sin egen lykkes med? Jeg vil bare si takk. Takk for alt, og takk for meg. Jeg har hatt sorger og gleder, latter og tårer. Men som alt så kommer alt til en slutt. Og der er jeg nå. Jeg trenger en pause. Jeg trenger en timeout. Jeg trenger å finne meg selv igjen. Og du sitter kanskje der nå og stresser fordi du tror at jeg skal tappe på meg når det kommer til YouTube. Der kan jeg si med en gang at fortvil ikke. Det er bare en forsinket aprilspøk. For dere fikk faktisk ingen aprilspøk i år. Og vi er jo allerede mai måned, så kanskje vi skal kalle den for en mai-spøk. Uansett, det er bedre sent enn aldri. Så hva snakker jeg egentlig om da? Vel, la meg forklare det. Det jeg sier farvel til, det er til Gjøvik. Det er til jobben min, og det er til alt det jeg tilegnet meg i de 6 årene jeg bodde der. Jeg har flyttet fra Gjøvik. Jeg har lagt det kapitlet bak meg nå. Jeg har flyttet tilbake til Lille Ringsaker. Der har jeg kanskje hørt meg snakke veldig mye om vårrengjøring på sosiale medier. Og det er grunnen. Jeg har gått gjennom alt av gamle ting for å da prøve å luke ut det jeg ikke trenger lenger. Hva skal jeg ta med meg? Hva kan kastes? Hva kan restirkuleres? Hva kan selges? Og det er også grunnen til hvorfor jeg nå har vært borte en liten periode uten noe særlig videoer. Og hvorfor det har vært litt opphold mellom Sims-videoene mine. Det som er greia er at jeg har vært så utrolig stresset i det siste. Jeg har hatt doble skift på 2 forskjellige jobber, og jeg møtte rett og slett bare veggen til slutt. Jeg klarte bare ikke mer. Det gjorde at jeg måtte bare få en stopp. Jeg måtte tenke på meg selv litt grann. Så derfor så var ikke da YouTube og videoer en prioritet for meg. Og det er ikke bare YouTube som har gjort meg stresset og gjort at jeg ikke klarer å levere ting. Det har også vært på veldig mye forskjellig. For eksempel bursdager til veninner, ting på jobben. Det har vært veldig mye som har gått meg hus forbi, fordi jeg har vært såpass stresset nå i det siste. Så planen min nå, det er å lade batteriene. Og det er så utrolig godt å være tilbake igjen her i Ringsaker. Fordi i Gjøvik så var det konstant bråk, det var en konstant mlye. Altså, ting skjedde hele tiden. Her så er jeg langt ut på landet, det er ikke noe særlig som skjer her, vi har ikke engang bredbånd her. Og den eneste lyden du hører ute her er en bil som kjører forbi nå og da, fuglekvitter. Og det er så utrolig herlig. Jeg går og legger meg tidligere enn før, står opp tidligere enn før. For eksempel når jeg filmer inn det her, så er det søndag. Og jeg våkner opp 7:15 av meg selv i dag tidlig. Det hadde aldri i verden skjedd i løpet av tiden jeg bodde på Gjøvik. Da hadde jeg ligget og sovet til, ja, sånn cirka når jeg filmer inn den her nå. Og da har jeg allerede vært våken nå i 4 timer. Men for all del, Gjøvik gjorde veldig mye godt for meg. Men samtidig, jeg trengte en pause fra alt sjase og mase der. Jeg trengte en forandring. Så det er jo da hvorfor jeg da endte opp med å si opp på Lindex. Så om 2 uker nå, så er jeg faktisk arbeidsledig. Så det er en litt rar følelse det. Og for første gang egentlig i livet, være arbeidsledig uten å ha en plan. Så jeg er egentlig veldig spent på det. Jeg prøver jo å søke jobber, fordi jeg er av den arbeidstypen som jeg må ha noe å gjøre, for ellers kommer jeg til å løpe på veggen. Jeg må ha et mål med livet mitt. Så YouTube, det er jo en veldig stor del av livet mitt. Jeg er veldig glad for at jeg valgte å ta steget for å da gå inn for det.
Det er veldig hyggelig at dere sender meg meldinger om at dere ser på videoene mine, og at dere kjenner dere igjen, at dere ler av det, at dere synes videoene mine var kule, at dere synes de er morsomme. Det gjør så utrolig mye for meg, og jeg er egentlig veldig glad nå for at jeg da kan få brukt tida mye bedre nå fremover til å da få laget bedre videoer til dere, for da slipper jeg å sitte og tenke på at ok, nå må jeg vente 5 timer til jeg er ferdig med å bygge ute, sånn at jeg kan begynne å spille inn videoer. Og det gjør også at jeg må klippe vekk veldig mye. Det har ofte vært sånn at jeg må gjøre mye med videoene mine for å da få fjernet bakgrunnsstøyen på grunn av byggingene som var der. På det verste så var det da 3 byggeprosjekter utenfor hos oss. Men selvfølgelig, jeg kommer jo til å savne leiligheten og livet jeg hadde i Gjøvik. Det sitter langt inne og måtte reise fra det, men samtidig, jeg tror at det her, det skal bli bra. Jeg gleder meg til å finne meg selv igjen nå. Så jeg håper at du ikke er alt for synd på meg akkurat nå for den lille spøken her. Det har egentlig vært veldig morsomt å løpe rundt i skeven ute her og finne materiale til videoer og bare trekke inn pusten dypt og bare høre fuglen kvittre. Altså, jeg har nå skeven rett utenfor døra her. Det er helt fantastisk. Og i løpet av sommeren nå, så vil jo da komme sauer utenfor vinduet mitt her. Så, ja, det er liksom det eneste bakgrunnsstøyen jeg kommer til å slite med, at jeg kommer til å få noen sauebjeller. Og vet du hva, det kan jeg faktisk leve med, og det håper jeg at dere også kan leve med. Så i juni cirka, så vil jeg da få bredbånd. Det som er problemet her, og det hadde jeg ikke forutsett, er at bredbånd oppover her, det var ikke en enkel sak. Det var kun 2 leverandører som kunne levere. Det var da Telenor og Eidsiva. Telenor hadde ikke plass på linja si, så jeg måtte da få en nabo til å da si opp bredbåndet sitt, hvis jeg ville ha plass hos dem. Og hos Eidsiva så kunne jeg få maks 12 i hastighet, så det er ikke noe sånn super nettverk, men det er bedre enn ingenting. Så jeg håper at det nettverket jeg får er bra nok for kommende streams, fordi jeg vet at jeg lovet dere det, men beklager, jeg kunne ikke forutse den. Så vi hadde jo egentlig fått en avtale med Homenet, tror jeg det var, for de kunne levere hit, men problemet lå da på basen ned i veien her, så det var ikke plass der til at de da kunne levere likevel, så det var veldig kjedelig, men sånn er det dessverre. Så et annet alternativ var jo da at vi kunne få et mye høyere mobilt bredbånd med god hastighet fra Ice, men det kostet utrolig mye mer i måneden enn å da ha et nettverk uten begrensninger. Og i en stream da, så ville hele det nettet vært oppbrukt, så det ville blitt veldig dyrt for meg å da ha det nettet. Så jeg håper at dere forstår årsaken til det, og jeg håper at dere er tålmodige med meg. Dette er bare en midlertidig løsning til jeg da får finne meg selv. Kanskje bor jeg der i 1 år, 1,5 år, 5 år. Altså, hvem vet? Jeg vet ikke selv engang. Men det er bare en midlertidig løsning for at jeg da kan komme meg til hektene igjen og få spart litt penger til å ha et boligkjøp. Og det her er jo også barndomshjemmet mitt. Det er jo mange minner som sitter igjen oppover her. Mye minner i veggene. Så jeg har jo fått tilbake pikerommet mitt. Så det har jo egentlig vært veldig morsomt. Da håper jeg at jeg får ut en video ganske så snart. Jeg tenker egentlig at jeg skal sette i gang nå med en gang og få spilt inn neste video. Sånn at den vloggen jeg spiller inn her nå kommer først. Og så kommer da forhåpentligvis Sims-videoer i løpet av den uka her. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så håper jeg at du legger igjen en like, selv om du kanskje ble litt forbanna på denne vloggen her. Legg igjen gjerne en kommentar under her på hva du har gjort den siste tiden, hva du tenker om denne vloggen her, hva vil du ha ut av vlogger senere. Fordi jeg tar gjerne imot tilbakemeldingen på hva dere ønsker å se, men nå babler jeg meg bort som vanlig. Og da vil jeg egentlig bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!